Og 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Maurits Årskog. Takk. Nå lurer jeg litt på det med barnefordelingssaker. Menn, kvinner. Ja. Mor og far. Hvordan dette satt sammen egentlig? Er det likevekt nå på far og mor? Har vi like rettigheter i Norge nå? Ja, altså sånn etter barneloven så har kjønnene helt nøytrale for rettigheter. Men det man ser ofte som jo ikke på grunn av lovverket, men for lovverket når det gjelder barnejussen, den egentlig sånn utgangspunktet ganske enkelt, for den førende vurderingen for alle avgjørelser, det barnets beste. Okay, ja. Absolutt alle avgjørelser som domstolen eller andre skal ta knyttet til barnesaker, det skal avgjøres etter hva som barnets beste. Og så spørsmålet hva barnets beste i den enkelte situasjonen. Så det altså ikke foreldre, ikke mors beste, ikke fars beste, eller øvrig familie eller besteforeldres beste, det for retten da, som avgjør sånne saker helt uinteressant. Det hva som barnets beste. Og hva som barnets beste, det i utgangspunktet ikke forbundet med noe kjønn, men det man kan se da i praksis jo at hvis man går fra hverandre når barna små, desto yngre barna desto mer vanlig det jo at de da blir værende mye hos mor etterpå. Og det tror jeg rett og slett bare har av den enkle årsaken at man har dette med amming og alt dette som gjør at de kanskje noe nærere knyttet til moren sin enn faren sin, sånn i hvert fall de første leveårene. Og det gjør at, og det vil i praksis legge da noen føringer for den, de samværsavtalen eller de dommene som kommer, ikke sant? Men det kjønnsnøytralt. Men hvis jeg skal snakke ut på praksis, så vil jeg bare påpeke at desto yngre barn, desto vanligere blir det sånn statistisk sett da. At mor får hovedomsorgen for barnet etter et samlivsbrudd. Og at faren da kanskje ikke får sånn veldig mye samvær. Men det tror jeg har, men regelverket kjønnsnøytralt. Det skal ikke ha noe med... Det er barnets beste, og i det regelverket så det er jo stort sett tre vurderinger som skal gjøres. Det ene hvem som skal ha foreldreansvaret, som det kalles. Foreldreansvaret, det et sånt overordnet ansvar for barna som går på liksom veldig overordnede ting. Ikke det daglige, og så har du da den daglige omsorgen. Det går med på den daglige omsorgen til barnet. Og så er det samværets størrelse. For den som ikke får daglig omsorg. Det de tre vurderingene som retten skal gjøre i sånne saker, og det absolutt vanligste jo at man får delt foreldreansvar. Det absolutt, absolutt vanligst. Det helt... 50-50? Nei, foreldreansvar felles. For eksempel, det er bare de overordnede vurderingene. Og så, det en delt foreldreansvar, og så det spørsmålet hvem som da... Unnskyld, litt for kjøla. Ja, ja. Hvem som da skal få den daglige omsorgen. Man kan jo ha delt omsorg, det går også an. Ja. Men lovens utgangspunkt at hvis en domstol skal avgjøre, så skal det være omsorgen hos en av foreldrene. Hvis partene kommer frem til en avtale om dette, så kan man ha delt omsorg. Ja, for dette jo litt sånn økonomisk. Har jeg forstått i noen sånne saker som jeg har sett på bygden, holdt jeg på å si. Så hvis den ene parten får en større omsorgsbeta, så blir det noe mer kroner, og så... Det er jo, dessverre, så vet jeg at NAV-regelverket virker jo litt inn, og det gjør at, nå husker jeg ikke i hodet nå, akkurat hvor stor prosent du må komme opp på. Men man har da, ofte en fordel av at økonomisk fordel da, av at at hovedomsorgen ligger et sted. Ja, og da har jeg på en måte klart noe utifra det jeg bare hørte rundt omkring, så er det som at da er det kanskje et en av partene som kjemper hardt
for å ha den hovedomsorgen, så ja. Får den på en måte. Så ser du også de liksom, litt, sånn, så si, litt sånn smarte løsningene hvor man plutselig ser det er avtaler med far er hovedomsorg for ett barn, mor er hovedomsorg for et annet barn. Oh ja, ja. Og det tror jeg de fleste tilfellene rett og slett bare er tilpasset det NAV-regelverket. Ok, ja, for du må forholde deg til det. Men da er det ingen som må betale noe til noen egentlig da? Ja, det, i praksis blir det vel sånn da. Ja. Det blir 0-0. Ja. Ja, for det er jo... Jeg tror nok at det er veldig synd i mange tilfeller, men at mye av de fighta også kan være like mye økonomisk retta da. Så ja, men, det er på en måte at om far eller mor i flere år har vært skikket for å passe på unga sine og skikke til å kjøre dem til og fra skolen og gi dem mat og pusse tenner og sånne ting. Mm. Og så blir vi litt uvenner, og så er du plutselig ikke skikket til noen ting mer. Du kan ikke, da kan du liksom ikke ha noe ansvar mer plutselig. Mm. Det er jo bare bitterhet. Og ja, man ser jo i noen saker så i hvert fall hevdes jo det, og det kan godt være at det er noe sant i dem. I hvert fall så, det skal jo et utgangspunkt ikke ha betydning etter de vurderingene som barneloven gir uttrykk for. Det er bare barnets beste, men man ser jo at alle lever jo på en måte i en hverdag hvor også økonomien styrer, ikke sant? Så, så at det kan komme i en sånn moment, det skal man jo ikke legge skjul på. Men det barneloven sier, det er at det er barnets beste som skal legge til grunn for alle avgjørelser etter barneloven. Og det gjelder både for hvem som skal ha foreldreansvaret, som er det overordnede ansvaret, og da er det vanlig at det er delt foreldreansvaret nesten i alle tilfeller. Ja. For hvor barnet skal bo fast, det vil si hvem som skal ha den daglige omsorgen, eller om det skal være delt omsorg. Og for om den andre forelderen, altså den som ikke får den daglige omsorgen, skal ha samvær, og hvor mye samvær det skal være. Men det er jo ganske dramatisk da, hvis at jeg bor med ei i Brumunddal nå, og så blir vi skilt, og så flytter hun til Alta, eller Mo i Rana. Ja. Og så har hun da omsorgen, hovedomsorgen. Ja. Da vil jeg basic si at det blir nesten umulig for meg å se unga mine, og hun kan egentlig bare ta dem og stikke. Ja, det er, dessverre så er det jo sånn ofte man ser jo en del saker. Jeg har jo en sak nå blant annet hvor på en måte den ene parten har reist til Hammerfest, så var ikke så langt fra eksempelet ditt med Alta. Men sånn er det. Altså det som skjer da er hvis da en av foreldrene flytter, og da kanskje den som har da daglig omsorgen flytter, så kan man i gang sette en sak for å reise spørsmål ved skal barnet da måtte bli med? For det er jo ikke gitt at det er det beste for barnet. I en sånn situasjon som du nevner da. Nei, så da, kan det være at hvis barnet da er... Tas ut fra skole, venner, alt dette der, familie. Så kan det være at det er det beste for barnet å bli boende i det miljøet man er. Men at man da bare flytter for eksempel inn til far eller mor avhengig, altså den andre som ikke hadde daglig omsorg tidligere. Det kan man jo da prøve en rettssak på det spørsmålet. Okay. Men det er det man må gjøre. Altså, den som har den daglige omsorgen og velger å flytte, den vil jo bare ta med seg barnet om det lages en ny samværsavtale, med mindre den andre parten vil til å prøve det rettslig. Ja, for det, så da, den som har da den daglige omsorgen kan faktisk gjøre det? Han trenger ikke å stå til rette for Norge. Ja. Inne i Norge? I Norge, ja. Og da må jeg prøve det i retten hvis jeg skal forhindre det, rett og slett? Ja, det må det. Man kan ikke fritt flytte med barn og flytte ut av Norge. Nei, nei. Det kan man ikke. Nei. Men det er ganske drøyt, for Norge er langt. Ja, så ja. Det skaper en litt sånn pussig situasjon. For eksempel, man hører jo om barnekidnapping nærmest og sånn, ikke sant? Hvor du reiser ut av landet og blir sett på som ganske alvorlige forhold, ikke sant? Ja. Så er det jo ikke kanskje så veldig mye større forskjell, da. Nei, om du skal fly til Kirkenes eller fly til Spania. Det er jo samme sak. Jeg tror ikke forskjellen er så veldig stor, nei. Nei, antagelig billigere å fly til Spania også. Ja, det er nok også, men det viser jo at man kan risikere å komme opp i sånn kjeie situasjoner, men man har valget, altså enten å akseptere det, lage en ny samarbeidsavtale, som er tilpasset de bostedsforholdene som da foreligger. Ja. Eller å prøve for retten og si at jeg mener
at det er til det beste for det barnet å faktisk bli boende her, eller flytte inn til meg, og ha samvær med ja, mor eller far da, oppe i Alta, som du ja. Nevnte. Ja. Og det er da retten som da må ta stilling til. Går det an å skrive kontrakt på at det er forkant før den får barnet? Den hjelper ikke mye dessverre. Gjør ikke det? Nei, altså barnejusen er litt sånn spesiell. Dette med kontrakter og dommer har ikke den bindende virkning som det har i alle andre saker. Oi. Vanlig så liksom, du tenker på en kontrakt, det er bindende, ikke sant? Mm. Og hvis du får en dom, så tenker du at den er rettskraftig, så tenker du at ja, det er liksom, rettskraftig dom, det er alvor. Ja. Så det, sånn er det jo alle andre saker. Men innenfor barnejusen så er det jo sånn, som jeg sa innledningsvis, at det barnets beste, det er helt overstyrende. Og hva som er barnets beste, det kan endre seg. Og for det første så kan man si at foreldrene, selv om de lager en kontrakt, så er ikke sikkert den innholdet kontrakten er til barnets beste. Ikke er det sikkert det var det når kontrakten ble skrevet, og ikke er det sikkert det er det senere i hvert fall. Nei. Så det, barneretten trumfer det uansett? Den trumfer det, og den trumfer også rettskraftige dommer. Og det gjør at selv om du får en dom som er rettskraftig, så er jo, det er jo på en måte fasiten i utgangspunktet. Ja. Men den kan du be om da for endre senere. Jeg har selv vært inne i en sak i, skal vi se, dette var vel da høsten 2017 var det vel, ja. Høsten 2017 så hadde jeg en barnesak hvor vi inngikk rettsforlik i september. Rettsforlik har samme bindende virkning som en dom. Ok. Det, rettsforlik, det vil si. Beklager altså. Ja, det var host i vei. Stemmen min er dårlig. Men et rettsforlik, det er et forlik som inngås i domstolen og har samme bindende virkning som en dom. Mellom de to partene, at du ja, blir enig med dommeren. Men det er styrt av domstolen. Ok. Og det vil si at det er samme bindende virkning som en dom. Det vil si et rettsforlik, det er det samme, det er rettskraftig, samme som en dom, ferdig snakket for, ja. Si det sånn, da, i alle andre saker. Når er de velger å bruke rettsforlik? Er det når partene klarer å bli enige i den rettssaken og si at ja, vi drar ikke da videre til å bli en dom, nå får vi et forlik her? Mm, det kan det være. Men det som jeg skal frem til der, da, det som var for å belyse det eksempelet, er ja. At, eller for å bruke det som et eksempel, det er at en måned etter rettsforliket, så etablerte vi saken en gang til, og ba om rettsforliket endret. Og det samme kunne man gjort hvis det var en dom. Og vi fikk det endret. I alle andre saker, vi snakket om kontrakter først, ikke sant? Ja, ja, ja. Hvis du har blitt uenig med en kompanjong og gått til domstolen og blitt en dom, eller et rettsforlik, ja. På hva som skal gjelde, og det har blitt rettskraftig, så ja. Er det liksom ferdig snakket, ikke sant? Sånn er det. Mm. Innen barnejusen så trumfer barnets beste alt, og det gjør at selv om du har en dom, så er ikke sikkert hvis barnets beste er noe annet etterpå. Om en måned så har situasjonen forandret seg. En måned er faktisk et veldig ekstremt eksempel, ja, ja. Men, jeg bruker det fordi jeg opplevde selv, eller hatt en sak på det selv. Ja. Da gikk det en måned, og så igangsatte vi saken. Ja, det kan jo være nok at ungen flytter skole, blir masse mobbing, skit, savner en av de andre partene veldig mye, har det ikke ordentlig. Altså, det kan jo være en faktor som gjør at barnet, dette er ikke til barnets beste. Ungen vantrives så veldig på det nye stedet. Det kan være mange momenter, men i hvert fall. Det gjør, men det jeg vil ha frem, da, så alle som lytter på dette her er klare over, det er at liksom, barnets beste, det bare trumfer alt. Ferdig. Det kan trumfe rettskraftige dommer, det kan trumfe kontrakter, rettsforlik, alt sammen. Nå vil jo ikke det si at du ikke skal respektere det. Nei. Hvis det er en dom eller det er en avtale, så vil du kunne tale mot deg senere hvis du på en måte ikke respekterer det. Altså du bare lar være å oppfylle forpliktelsene. Ja. Så vil det ikke se pent ut i en senere sak. Men hvis det faktisk i en senere sak kommer frem til at ja, men det var riktig, det var ikke til barnets beste, så vil jeg trumfe det uansett. Hvis du, la oss si, hvis man blir skilt og inngår en avtale med den andre foreldren, om hvordan barnefordelingen skal være, så er ikke den avtalen bindet på samme måte som en annen avtale. Den kan la være å oppfylle det, hvis han mener det ikke er til barnets beste. sånn er det. Og det kommer ut av barnekonvensjonen, som er en internasjonal konvensjon, og det kommer frem i barneloven. Og det gjør at barnejussen er på en måte, eller barnesaker er litt mer elastisk da. Ja.
enn andre typer saker. Det mer menneskelig skjønn oppe i bildet der. Ja, alt foranderlig. Ja. Ikke sant? Hva er barnets beste til hvert tidspunkt? Du kan ikke låse saken på samme måten. Nei. I andre typer saker så det liksom, ok, nå har vi en avtale, nå skal du holde avtalen. Det liksom utgangspunktet. That's it, ja. Og vi kan til og med få dom for at du skal holde avtalen. Ja. Men sin barnesak, så okay, kanskje har man en avtale, og så er man faktisk bare forpliktet til å følge avtalen hvis avtalen er til det beste for barnet. Ja, man kan la det være å følge avtalen hvis det ikke er, hvis det ikke er til det beste for barnet. Ja. Og ikke nok med det, men da er man kanskje til og med forpliktet til å ikke følge den. Ja, for du har et ansvar overfor barnet også. Og det gjør at det blir mye mer elastisk. Det blir mye mer elastisk enn andre rettsområder. Da. Og det gjør jo at man har, i hva som kaller litt sånn worst case-saker, så har det jo, ikke sant, ja, for det er vel et par år siden nå, så saker som liksom er rettssystemet, blir avsluttet, kommer ny saken etter litt. Og at ja, jeg har jo sett eksempler på at måte, foreldre har brukt nesten hele barnets barndom da, til å være i retten om barnet. Mm. Fordi det, en dom som kommer på et tidspunkt er ikke nødvendigvis fasiten hele tiden. Ikke sant? Mm. Det kommer en dom, så går det en stund, og så kan de igangsette sak igjen. Mm. Og så går det en stund, og så kan de igangsette sak igjen. På et annet type rettsområde, så liksom, du har en dom, den er rettskraftig, ferdig snakket. Mm. Aldri mer, liksom, ferdig. Mm. Sånn blir det jo ikke. Men i en sånn tvist, da, det er noen, et samlivsbrudd, og det blir masse bråk, og det er vondt blod mellom foreldre, mm. masse meldinger og skit, dårlig oppførsel mellom, mm. så har jeg på en måte også hørt liksom, at de skal liksom, spare på de meldingen, sikre bevis da, for en videre sak. Har det noe for seg? Ja, det kan jo sikkert tenkes at det har noe for seg for å tegne et bilde, men... For det kan være gjentatt av avtalebrudd, ditt og datt, styr og stell, ikke sant? Hver gang jeg får et unge fra deg, så er det møkkete klær, møkkete trusaker, pusset tenna, altså klare tegn på det jeg opplever som omsorgssvikt. Er det sånn, bør den liksom tenke på å sikre sånne type bevis, hvis den skjønner at dette bærer til retten? Ja, det kan man jo kanskje være oppmerksom på. Får den brukt det i retten? Ja, det er sånne ting som du nevner nå. Det er altså typisk gjentatt avtalebrudd. Ja. Det er som jeg sa i sted, det er noe som da domstolene jevnlig ikke ser positivt ut på. Mm. Men samtidig så har man da en spesiell situasjon, ikke sant? Du har et avtalebrudd som er til barnets beste. Er det annet? Er det annet. Mm. Men det kan jo bli sånn at du skal komme og overleve guttjokken klokka 5 på søndag. Og så altså, gjentatte ganger så blir det 7, ja, 8, 9. Da kan du ikke si at det er gjentatte ganger er til barnets beste, for du må jo ha regler for å holde deg til. Ja. Ja, men sånne, ja, kanskje ikke leveringstidspunkter, men det som er et moment i disse sakene, det er jo på en måte samarbeidsevne. Ja, hvor, altså er du ute etter krangle eller samarbeide? Ja, fordi det er jo sånn at grovt sett da, så sier barnejusen at dette er forskning som liksom går litt frem og tilbake, men sånn som jeg mener det er per dags dato, så er forskningen omforent om at i... Unnskyld, altså, jeg har så dårlig stemme. Får jeg ete noen drops? Jeg tror jeg må ta noen drops. Ja. Så sier forskningen at hvis man skal ha barn omtrent like mye hver dag, mm. så krever det til høy grad av samarbeid. Mm. Hvis man, en av foreldrene har barnet mye mer enn andre, mm. krever det mindre samarbeid. Okay, ja. Det gjør at i såkalt høykonfliktsaker, mm. foreldre med dårlige samarbeidsevner, mm. så ender det ofte med at den ene parten får veldig mye, den andre veldig lite. Mm. Domstolen er ofte blir overlatt til å velge. Mm. En som da får mye mer enn andre. Mm. Men en annen ting som igjen, dette er bare sånne ting jeg har sett tidligere. De blir uvenner. Ene parten pakker baggen, unga, flytter fra hjemmet mm. og nekter det andre part å se barna. Sier at nei, de er åt meg, ferdig med det. Nå bor jeg hos mora mi, og de vil være der, og du har null rettigheter til å komme meg hit og hente dem. Gir beskjed på skolen, her er det jeg som kommer til å kjøre og hente. Mm-hmm. Han eller hun skal ikke komme og hente, mm-hmm. og tar da den
domsrollen selv og si at dette er til barnas beste utifra den persons syn på det, saken da. Ja. Og da vil jo det på en måte, jeg vil oppleve det som en type kidnapping av mine barn. At jeg da plutselig over en 2-3-4 måneders periode, og dette har jeg sett skjedd på bygden før, at da eventuelt far da ikke får se unga sine på 3-4 måneder, og blir trua med anmeldelser og ditt og datt hvis den skal komme og hente dem. Mm. Får beskjed på skolen at nei, mor har sagt at ditt er det, altså. Det er ikke så uvanlig det der. Og men det bør være, er det egentlig ikke sånn at det er 50-50 så sant det ikke foreligger en avtale? Nei, det er egentlig, inntil det er en avtale så er det ingenting. Nei, så da kan far og bare ta unga og stikke? Det kan man jo sånn gjøre. Men og ikke bli straffet noe mer enn mor ville blitt straffet? Eller tror du far hadde fått mer trøbbel da enn mor? Det er kjønnsnøytralt, så det skal i utgangspunktet ikke ha noe å si, men det man tenker på hvis man er oppe i en sånn situasjon, da, så er det at alle vurderinger som senere vil komme, det er hva som er barnets beste. Og hvordan man har opptrådt i en sånn forutgående situasjon, det vil kunne farge en dommers oppfatning av omsorgskompetanse, samarbeidsevner. Men det er ganske tøft da, å stå der og tenke, ok, jeg må bare play it cool. Prøve å rekke ut hånda, være høflig og ordentlig og kjøre så jeg har rent mjøl i påsen, men jeg får ikke se unga mine. Og det du har mest lyst til er bare å reise til å hente unga dine som er også like mine dine barn. Ja, du må velge. Og jeg tør ikke å gi et generelt råd, for det er det er vanskelig. Det er en vanskelig situasjon, men det er Mange som havner den inn. Ja, det er ikke uvanlig i det hele tatt. Men det man tenker på det er at man må ta et valg da. Enten så må du på en måte trekke deg litt tilbake og liksom tenke at du får ta det litt over over tiden som går, og at saken skal inn for retten, og at retten forhåpentligvis vil se at man er opptrådt fornuftig overfor barnet, altså til barnets beste. Og det andre alternativet er jo mer å ta seg litt til rette. Og det man ser som er litt vanskelig i saken da, som er på en måte, det er nesten ubehagelig å gi litt råd rundt også, men veldig ofte i sånne situasjoner så er det jo damene, i hvert fall de sakene jeg har hatt da, så er det damene som da på en måte tar barna med seg og stikker, et eller annet sted. Og så de gangene jeg da har bistått mødrene da, i sånne saker, så har de alltid spurt meg hvordan de skal posisjonere seg, ikke sant, mot kommende saken. Og da er det en veldig vanskelig avveining som går på at på den ene siden så vil det å vise samarbeidsevner og sånn kunne telle positivt senere. Det vil si liksom å involvere for eksempel faren hvis det nå tar mors utgangspunkt. På den andre siden så er det også sånn at hvis en domstol senere kommer frem til at barna har det bra i den situasjonen man er, så har man et prinsipp i barnejussen som heter status quo. Okay. Altså det vil si at hvis barna har det bra, så skal man som utgangspunkt ikke endre på den situasjonen som er. Og det gjør jo at den som en av foreldrene tar seg veldig til rette. Hvis man ved å ta seg til rette klarer å etablere gode forhold for barna, så kan man når man da kommer i retten etterpå stå en del på dette status quo-prinsippet. At nå har barna bare vært hos meg i lang, lang periode. Det blir nå feil å på en måte velte om på alt og gi masse samvær til far. Fars samvær må begrenses. Så det er at flere saker hvor da de tilfellene har bistått mødre som liksom kommer og spør hva skal jeg gjøre, og jeg tør jo ikke gi andre rollen, men fortelle om hvordan justen er på den ene siden, hvis du tar det veldig til rette. Så kan det komme som en rekyl tilbake hvis du fremstår som ikke samarbeidsvillig, vanskelig, så kan det kan komme tilbake. Men samtidig, hvis du klarer på den måten å etablere sånn barna finner seg til rette og har det bra, så kan du stå på status quo-prinsippet senere og si at sånn har det vært nå, så og så lenge, barna har det bra nå, falt til ro. Det å nå gjøre endringer, det utfører barna for en risiko. Ja. Men far sin, sier mor, vi har en far stående her, mor blæsa går det, ta med 2-3 barn, han vet ikke hvor de er, hun svarer ikke på telefon, og han lever da i på en måte det helvete der da, og ikke vet hva han skal gjøre.
Hva bør far gjøre? Er det noen instanser, advokat, barnevern? Altså, hvilken rettigheter har han? Og hva bør han gjøre for å få håndhevd de rettighetene? For jeg mener jo at da er det jo ikke riktig. Altså, hvis far da, eksempelvis er det utro med mor da, og mor blir underforbannet, men han har ikke vært annet enn en god far, kjørt unga på treninger, vært med på ting, altså vært fotballtrener på guttelag og gutta, alt mulig. Mm. Neste øyeblikk, pang, alt er borte. Mm. Og det han da har gjort mot mor har for så vidt ikke noe med barna å gjøre. Nei, det har ikke noe om det. Men hva kan han gjøre for å sørge for at hun da ikke kan stikke da, og etablere dette her, og så mister han da kontakten med sine barn som han ønsker å ja. Like mye. Du kan jo kanskje ikke hindre at hun reiser da. Men det er jo enten må du jo prøve å... Men har ikke hun noen meldeplikt? Hvor er barna? Har barna mine bra? Får de mat? Altså, hva skjer? Jeg ønsker å snakke med dem. Har far da null? Kan han ringe til politiet og si at nå har han støkke? Hun ja, nekter å fortelle hvor barna er hen? Ja, det går an å ringe politiet og barnevernet som bekymringsmelding da. Ja. Men jeg er ikke sikker at du dermed får noe mer kontakt med barna dine med det første. Vil du ha lurt å gå direkte til en advokat så fort noe sånt skjer? Ja, så hvis noe sånt skjer, så tenker jeg at det første som bør gjøres er at du må komme i gang med den lovpålagte meglingen. Ja, den lovpålagt. Så der må begge parter møte opp hvis den er satt i drift. Du må i hvert fall ha berammet en meglingstime, ja. For det er et prosessuelt vilkår for å komme til domstolen. Ok. Hvis du ikke har meglet, eller gjort et forsøk på å megle i en time hos familiekontoret, så kommer det ikke saker inn til retten. Nei. Og så er da neste skritt å ta ut en stevning til tingretten. Og i en sånn stevning så kan du også ta ut en begjæring om midlertidig forføyning. Eller midlertidig avgjørelse, som det kalles i barnesaker. Mm-hmm. Og det vil si at fordi det går jo ofte tid fra stevning kommer inn til tingretten til det foreligger en dom. Tid, hva snakker vi da? Det kan gå noen måneder. Ja. Kanskje et halvt år til og med. Oi da, ja. Tingretten har jo sånn norm at de skal ha avgjort saker innen et halvt år. Mm-hmm. Så før da, det har gått 6 måneder. Men hvis du da begjærer midlertidig avgjørelse, så vil du få en ganske rask avgjørelse på hva som skal gjelde inntil det kommer en dom. Ok. Og det er vel egentlig den eneste sånn trygge midlet du har for å forsøke å komme i posisjon med så fort som mulig. Mm. For å få en midlertidig avgjørelse. Det er vel egentlig det eneste råd jeg tør å gi. Altså jeg tør jo ikke å gi noe råd om du på en måte skal... begynne å oppsøke mor og barna, altså det tør ikke jeg jo gi noe generelt. Nei, det er en slipper slå til å begynne med, tror jeg. Da kan det fort bli skikkelig bråk. Da kan det fort jeg jo havne i problemer etterpå, så det tør ikke gi noe råd på, men det måtte den som står oppe i det selv gjøre en vurdering av. Det jeg kan si er på en måte justen i det, og justen i det sa litt i sted, ikke sant? Det er på ene side, så kan det at du opptrår lite samarbeidsvillig kan brukes i den kommende saken. Mm. Samtidig så risikerer du utfattet status quo-prinsippet hvis men, barn har det bra. Og så er det å komme til retten raskest mulig gjennom en midlertidig avgjørelse. Men hvis jeg snur på flisa da. Så, mor tar unga, stikker. Mm. Far finner ut hvor de er hen. Mm. Pass på når unga er i barnehage og skole, stikker og henter dem. Mm. Og betaler tilbake med samme medisin. Ta med unga og flytter til et annet sted. Ja. Er det da en kidnapping? Det er jo egentlig ikke det så lenge det er. For det er jo ikke kjønns... Nei, ja. Det er ikke, jeg tør ikke å si at det er noe kidnapping. Så lenge de ikke tar dem ut av Norge, så er det ikke noe barnebortføring på den måten. For det er jo et, man har jo et litt sånn rettstomt rom, da, ikke sant? Hvis man først har man levd sammen, ja. Så plutselig lever man ikke sammen. Og så er det ikke enda noen avtale eller avgjørelse for barna skal være. Og det gjør at du er i en sånn... Men det jeg kan kalle et litt rettstomt rom, hvor ingenting gjelder enda. Det gjelder liksom bare det som skjer nesten. Ja. Og hvis det skjer alvorlige forhold, så må du naturligvis da tilkalle politiet, men jeg tror heller ikke politiet nødvendigvis gjør noe hvis ikke barna tar noe skade. Nei. Så hva skal politiet gjøre? Politiet har ikke myndighet til å bestemme hva som er best for barna. Nei, ikke sant? Dem er ikke noe... Dem er ikke dommer i dem. Nei, dem har ikke myndighet til det. Og saken har enda ikke kommet inn for domstolen, ikke sant? Og det gjør at i sånne saker blir det på en måte et rettstomt rom, hvor det egentlig det råder bare det som skjer, ikke sant? Den som tar seg det rett eller ikke tar seg det rett, eller hva man klarer å bli enig om eller ikke klarer å bli enig om. Og det vil jo da råde inntil
inntil saken kommer videre. Det magiske er jo, det har jo sett ut at i en sånn låst situasjon som det er da, så kommer du litt lenger ut i prosessen, måned 3-4, og så begynner den parten som da har tatt med seg barna, og nekter andre parten, finner at det er greit å ha et liv utenom å bare passe på barna. Han hadde vært ordentlig tatt seg en tur ut. Jeg har ikke noe barnevakt. Oh, ja. Og så vannes dette litt ut. Så noen ganger så har du kanskje sett det og opplevd at hvis den bare gir deg litt tid, og så begynner den på en måte, den andre parten, å få smaken på det søte liv og ønsker faktisk å ha litt fritid. Finner at det er ganske mye jobb å sitte med to eller tre barn helt alene. Og ha all økonomisk ansvar hver natt, hver helg. Og så begynner det liksom å slippe litt opp da. Så kunsten er jo kanskje i en sånn fase å ikke starte noen sånn utløsende faktorer, ekstreme ting som skaper en skyttegravskrig da. Så det jeg tenker, det eneste jeg kan tørre å på en måte som advokat å gi råd om er nettopp at både parter, advokater, alle er forpliktet til å på en måte oppdre noe til barnets beste. Ja. Det er på en måte det eneste man råd jeg kan gi, at i den situasjonen som står, så får hver enkelt ut fra den situasjonen gjøre sin egen bedømmelse. Hva er best for barna? Og prøve å legge følelselivet sitt utenom. Ja. Bare se litt med fugleøyner, og så se hva er gangen i barnet, liksom. Ja, hva er faktisk best ut fra den situasjonen som foreligger. Og så vil du jo senere kunne risikere til en viss grad å bli på en måte bedømt på den vurderingen, da. Nå er det det at du kan ha tatt feil, det får ikke nødvendigvis så store konsekvenser, men hvis du på en måte har satt dine egne interesser foran barnets interesse i en sånn situasjon, så kan det si noe om på en måte omsorgskompetansen din senere i saken. Ja, noen drar det så langt, ikke, altså besteforeldre får ikke se, eller farmer får ikke se unga sine, de har vært masse der, altså det er inne mot jul. Det er ganske sånn drøyt. Det er en veldig viktig bit, da. Både far og mor og familie får et barn. Ja, og så hvis man da skal legge liksom personlige følelser oppi der og ikke tenke på barnets beste der, så bør det jo faktisk dømmes på et eller annet vis i etterkant. Og det man kan bli tatt på er det jeg sa i sted, at hvis det står i en del dommer at man på en måte har satt sine egne interesser foran barnets interesser. Unnskyld. Og det sier da noe om omsorgskompetansen. Og det vil kunne være et moment da i forhold til både utmåling av samvær og hvem som skal ha den daglige omsorgen for barna. Da kan det være så greit å ha litt dokumentasjon på kommunikasjon underveis da. Det kan det være. Ja. Og det er ofte bevismateriale i sånne saker. Åh, du får meg til å nyse, du. Nei, beklager. Du kjenner mine klø av halsen selv. Så bra, da har jeg fått svar på en god del. Men dette er en komplisert affære og masse følelser, og ikke minst små liv som er involvert. Det er det. Takk for besøket. Ja, takk. Da er det kvelden at deg, tenker jeg. Ja, takk. Ja. Takk, ja. Ha det.